Stavanger, the most beautiful city. Vestkysten lokal-TV er glad for å kunne presentere en oppdatering av været i Stavanger. Men ikke like glad for å fortelle at det fortsetter å blåse og hagle og sludde og snør og er riktig utrivelig. Det er sånn vær vi ikke ønsker. Altså, ingen som drømmer om en hvit jul. Alexander Crosby. I'm dreaming of a white Christmas. Burde ikke han vært lagt inn til mentalundersøkelse? Det var ingen som ville ha det. Men nå er det altså slutt og snø i luften i Stavanger. Her ser dere langtidsvarslet. Og til en forandring så kommer været i Merida nå, rett etter dette. Og så etter det så kommer det noen reportasjer om ifra Merida, som blant annet viser resultatet av finanskrisen, og så litt om terrororganisasjonen Norges Bank. God fornøyelse! Det er riktig god lørdag, alle værvenner. Ja, det er første dagen på lenge uten nattefrost. Men det har jo sin pris, som dere ser. Det er jo bløtt på asfalten. Og det er jo ikke akkurat noe vi kan sette pris på, da. Reggen, det er noe dritt. Selv om Spania trenger det, det er jo ingen tvil om at vi trenger reggen for fulgt opp en balsene. Det er bare så trist at vi må oppleve det. Kunne ikke kommet masse regn sånn om nettene av og til bare. Sånn godt varslet på forhånd, sånn at vi kan ta inn alt som er av elektroniske utstyr, PC-er, TV-er, ja, hva du måtte ha stående ute i patioen. Så varsler de regnene godt på forhånd, så regner det bare om natten. Det hadde jo vært genialt, men sånn kunne det vært hvis det hadde vært en gud som styrte det, men nå er det jo bare kaos. Det er ingen styring i det hele tatt. Ja, disse bildene er jo tatt i Abadias bydelen, som dere sikkert kjenner igjen. Flotte rundkjøring, eller flotte statue i rundkjøringen. Rundkjøringen er vel ikke noe særlig flott i og for seg, da. Ja, for det endre så tok disse bildene i morges. Det var jo ganske grått og trist, for å si det mildt. Og det har det fortsatt med utover dagen. Ja, det er jo nesten litt morsomt dette bildet med den avbrutte veien. Stopp står det der, men jeg vet ikke hvordan du kommer deg over. Det har stått sånn i 8 år nå. Det er jo til å lese seg i hele. Og så skal de visst bygge der nå. Og så er det over halvparten av leilighetene usolgt i det bygget dere nettopp så der. Ja, det er vel ingen tvil om at høsten har kommet til Merida. Bladene har begynt å falle av trærene og ja, det har jo vært frostnetter også, men nå i natt så var det vel 8 grader. I natt som kommer skal det bli 11 grader, så det er ikke så gale. Men så ser jeg at om noen dager så skal det ned i 1 grad igjen. Så vi tenkte oss å gå til byen og filme noen av disse juledekorasjonene, så kanskje vi rett og slett skal gjøre det i dag. For å gå ut til byen i 1 grad, det har ikke jeg lyst til å gjøre. Da må vi sitte hjemme i gasszonen. Ja, dere ser det er mye skyer på himmelen. Det er ikke noen fine dag. Det er ikke det.
Nå er vi i Karl Johans gate, som vi pleier å kalle han. Han Kai Han Carlos, den første. Andre er det der. Kai Han Carlos I alle fall. Som der bar Baltasar ligger. Og det jo der vi sitter og redigerer denne videobloggen. Det var noe voldsomt på til bråk på den der skuteren, jeg vet ikke om dere hørte det I bakgrunnen. Beklager det I tilfelle. Ja, så får vi da se på disse værplakatene. Som sagt, kaffebloggen kom ikke. Den får dere se på kaffebloggens egen kanal. Vær I Stavanger kommer, og etter det så kommer en reportasje over resultatet av finanskrisen I Spania, og så kommer det litt om en terrororganisasjon som heter Norges Bank. Jeg vet ikke om dere kjenner til den fra før av. Ja, her ser dere langtidsvarslet, og nå kommer været I Europa, det vil si temperaturene I Europa. De ser jo veldig låg ut, før vi altså får været I Stavanger. Ja, se der, ja. Vi har vært så heldige å få en kanonfotograf Randulf Småfiks til å ta fortekstene for oss. Men det skal være fort gjort. Her NRK Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. Riktig god mandag, mine venner, og velkommen til en ny videoblogg. Hvor vi skal se både på været og på litt av resultatene av finanskrisen og ja, litt forskjellige ting. Så må vi se hvordan UGT har bygget. Og vi skal se den minste gaden I Spania. Nei, I hvert fall I Merida. Minste gaden I Spania, det vel litt sterkt sagt. Men vi starter jo med dette her, den vanlige utsikten fra soverommet mitt. Det jo da, som dere ser, ganske fint høstlig vær. Det kaldt. Det ja, I natt så var det minus 2 grader, og nå tror jeg ikke det mer enn 8-9 grader. Kanskje vi kan få en 12-14 grader I dag, hvis vi heldige. Men I solen så det jo ganske behagelig. Kan ikke si noe annet. Jeg på vei opp til helsesenteret. Ja, her det utsikt fra veien opp til helsesenteret. Jeg står med kirkegården. Rett og slett den massegraven fra Franco-tiden I ryggen. Og kirkegården ligger jo rett bak den da. Men det får dere ikke se på denne videosnitten. Det egentlig ikke så mye å se der. Området stort sett avsperret. Det et område som folk ikke liker å snakke om. Det fremdeles veldig sensitivt. Dere ser det nybygget til fagforeningen UGT midt I bildet der. Og så det lave bygget du nesten ikke ser, det helsesenteret. Helsesenteret jo ikke noe arkitektonisk mesterverk. Det skyldes jo at det ble avbrutt på grunn av finanskrisen. Det sto faktisk innegjert uferdig I flere år. Mens UGT de hadde nok av penger, så de valgte å bygge huset sitt så stygt som dette. Kan du forstå det? Det jo en forbrytelse. Altså, den arkitekten der, han burde jo rett og slett dra til Stavanger, altså. Der også liker de sånne sinnssykt stygge hus. Nå skal jeg ikke påstå som sagt at helsesenteret noe fryd for øye det heller. For
Det var nok planlagt å se litt mer spektakulært ut, men de har jo da brukt de billigste platene tilgjengelig på fasaden, bare for å bli ferige med det. Men gjett om det er effektivt, altså her trenger du ikke vente i ukesvis for å få avtale med fastlegen din. Hvis det er riktig haste, så kan du få en avtale i løpet av 15 minutter, hvis du insisterer på det. Men ellers så får du til en dag eller to etterpå. Og for de fleste så holder jo det da. I Norge snakker de om 5-6 uker for å få en vanlig time med fastlegen. Ja, dette var altså helsesenter og fagforeningsbygget fra andre siden. Utsikt nedover mot byen, mot Merida. Arroyo de San Savan, høyden der som sender antennene for TV blant annet står. Så er vi mer i retning Proserpinaen, men badeplassen i Merida, den er jo bare nydelig. Men så langt skal vi jo ikke gå nå da. Vi har egentlig ikke tenkt oss noe særlig langt i det hele tatt. Dette er tiltenkt å bli en ny bydel. Men det var finanskrisen som stoppte det. Her har de bygd ut alt, hele veinettet. Ja, til og med midtrabatten i rundkjøringen, eller i krysset inn til veien, kan du se at de har murt opp. Se her. Altså, dette er midtrabatten til krysset. De starter ofte med det i Spania. Gjør veinettet klart, og så bygger de husene etterpå. Og her ligger det altså et veinett som, ja, om det er klart eller ei, det vet jeg ikke. Det ble nå bare stoppt sånn. Akkurat som noen slo av bryteren midt i prosessen. Det var jo tiltenkt å være masse hus her. Både eneboliger og sånne eneboliger i rekke, som har jo blitt veldig populære. Sånn toetasjes, duplets, som de heter på spansk. Og her i dette området skulle det være et kjempedigert handlesenter med Burger King og det hele, masse restauranter. Det skulle ligge på det området som vi ser inn i bildet her nå, bakom det gjerdet. Der skulle det ikke være... Først og fremst Burger Kingen skulle jo være sånn 24 timer i døgnet drive-in. Helt utrolig svær satsing. Men så kom finanskrisen, så ble det aldri noen ting av det. Men det holder med to Burger Kinger her i byen. Vi trenger ikke mer enn det. Det er helt tilstrekkelig for min del. Jeg synes ikke det er noe særlig godt en gang, altså. Så her ser du også litt av resultatet av finanskrisen. Her er det to blokker, og den til høyre, den er nå ferdig og fin, og den til venstre, den ser jo ut som et kaos. Det er bare et råbygg. Så det er jo veldig festlig utsikt hvis du bor i blokker til høyre og ser inn i den til venstre. Så de har problemer med salget der. Det meste står naturlig nok usolgt. For, ikke sant, du har ikke lyst til å ha den utsikten her hver eneste dag. Sitte og se på dette triste her. Og tenke, å, stakker, de har tatt så mye penger på utbyggingen, for det har de nok gjort. Og travel blir det ikke mindre så lenge de ikke river den eller gjør den ferige. Jeg vet ikke, det blir vel at det blir revet før eller siden, da jeg tror ikke det blir gjort ferig noen gang. Ja, så får vi vel ta oss og se litt på andre siden av veien. Der som vi skulle ha dette her med handlesenter og Burger King og sånt, det er på andre siden av veien i forhold til disse blokkene. Og de ble jo ferige med litt, da. De fikk fullført et par av de nederste blokkene som dere ser der. En av de er vel fremdeles ikke solgt i det hele tatt, selv om den er tilsynelatende ferige. Det står masse sånne skilter for hva som skal skje på denne utbyggingen som ikke akkurat foregår i øyeblikket. Skal vi se om vi kan se litt hva som står på disse skiltene. Det er litt vanskelig, men det går vel gjerne an å si at det i hvert fall står Abadias. Så det er jo i Abadias dette her. Det er jo i Abadias bydelen du finner og den smaleste gaden i Merida.
Ja, dette altså det som ble ferigt. Mercadona-butikken, den ble ferige. Og som sagt, noen ganske få av de aller nederste blokkene ble ferige. Dette da rundkjøringen foran Mercadona-butikken, og ja, det står en ganske fine statue midt i rundkjøringen. Foran de blokkene du ser der, var det ment å bygges en rad med blokker til. Du ser det området der er inngjert. Det ble da heldigvis ikke noen ting av, og nå har vi kommunen bestemt at det skal bli park. Så får vi håpe det da, for det er jo mer enn nok huser i denne byen, vi trenger ikke flere. Ja, jeg tenkte bare skulle vise denne her Hostal Abadias, der som Krøllen måtte tilbringe et øyn eller så, når han fikk sånn restrictions, fikk ikke lov å nærme seg. Ja, og vi kom frem til bydelen, til byens trangeste gade. Så her er det ikke plass til en sykkel engang. Og jeg må bøye hoven når jeg går gjennom. Så dere ser hvor han ligger i forhold til disse kjente bygningene i Abadias bydelen. Ja, nå skal vi jo rett og slett bare sette oss ned her på Pestorejo og redigere denne her video- og værbloggen. Hadde egentlig tenkt oss på Abadias-baren, men den har da tydeligvis stengt. Så her 14 grader er det beste vi får i dag. Det er ikke mye å skrøyde av. Men dette er den gamle plassen til Raoul. Gamle Los Meritos. Og dere vet jo, en del av dere, at det rett med siden av her er det en sånn minibank. Og det er når jeg skal besøke den at jeg virkelig får høyt blodtrykk, altså. Altså, Norges Bank. Hva er det de holder på med? Skal de gjøre kroner fullstendig verdiløse? Her setter jeg inn et kort for banken min. Og så du kan faktisk velge svensk, men det vil ikke jeg ha. Jeg må jo ha engelsk. Så det får jo ingen se. Og så vil jeg selvfølgelig ha cash withdrawal. Vet dere, jeg vet ikke om jeg får opp. Jeg skal i hvert fall ha det på krav rundt i kant. Jeg må jo ha 150 euro. Ja, det er det jeg vil ha. Men altså, problemet er at jeg vil ha skrevet en kvittering. Det koster jo nesten 10 kroner per euro. Jeg vil ikke gjøre noe mer etterpå, nei. Jeg har nesten aldri lyst til å gjøre noe mer. Ikke sant? Se her! Det er helt sprøtt! Jeg vil i hvert fall ikke at banken her skal bestemme vekslingsgebyret. Nei, dette er til å bli i skikkelig dårlig humør av, altså. For det at da kommer kortet mitt og pengene ut. Men jeg skulle hatt ut 30% mer, da! Sånn, please take your money. 30% for lite kommer dere inn, eller kommer dere ut av den banken, på grunn av den sinnssyke rentepolitikken til Norges Bank. Nå er det på tide å sette opp utlånsrenten, altså, opp med renten. Vi kan ikke ha en verdiløse krone. Imagine there's no heaven.